Jeg er mørkere. Første natta er noe jeg har virkelig grua meg til, for å være helt ærlig. Fordi da kommer usikkerheten og utryggheten inn. Det er ganske skambelagt å skulle si at en godt voksen mann har problemer med å være ute når det er mørkt, sant? Det glurer sikkert litt på hvorfor jeg har tatt ut katten og sånn. Ja. For første så er jeg jævlig mørkredd. Kattunger er en kjempeutfordring, for plutselig hvis de hopper opp i senga her, så gjør det ting jævlig vanskelig for meg. For min del i hvert fall, Tom, så er jeg veldig glad for at du deler det. Jeg skal bidra med mitt for at du skal komme deg gjennom det her. Når Tom kommer til meg og forteller meg om den frykten han sliter med, så tenker jeg at han har tillit til meg. Jeg er takknemlig. Vi skal få bort den frykten. Og en gang så vil han si, du har gitt meg, Geir, og nå skal jeg gi tilbake til deg. Vi gjør en deal på det. Vi har en avtale. At du, den skal bort. Solgt. Ja. Jeg er med. Du er med. Da sier jeg god natt til deg, Tom, og til deg, Sunniva.